Hallo og velkommen til en ny Fortnite-video. I dag er det min første blikk på den nye oppgaven for uke 10 i Battle Pass. Tror det kom i dag, så la oss se hva det er. Søk kister i Fatal Fields, det er 7 kister. Det høres ganske lett. Headshot, hodeshot, skade, 250. Ja, det kan skje. Ikke kjempevanskelig. Søke i 12 kister i forskjellige plass, men de må være plass med navn. Det er bra. Skydive, hva er det? Himmeldykke, kanskje. Gjennom ringer. Interessant. Søk gjennom steinsøkkel, tre bruer og en rød RV. Hva er det? Husker det her en V-bruer nær Tomatotown, rett ved siden av Tomatotown, og jeg tror det er en mellom Tomatotown og Anarchy Acres. Stein Circle, ikke sikker, jeg tror det er en, på en fjell i området, og så rød RV, ikke peiling. 10 kills, det er enkelt, men kanskje ikke så lett. Og 3 kills i Pleasant Park. Ja, kjempebra. Så skal vi gjøre det. Husk å like, abonnere, dele og kommentere, og vi snakkes neste gang.